Dette spillerne Strømsgodset 2016! Men vi må ha mer enn spillere. Vi må ha en... Vi har jo en trener. Hvordan er det? Bjørn Petter Ingebretsen! Sammen. Dette er treneren, og bare som et ørlite bakteppe. Etter at du kom inn i fjor og tok over klubben, så var vi Norges beste lag resten av sesongen. Bare til opplysning. Bjørn Petter, hvordan har oppkjøringen vært i år? Oppkjøringen har vært veldig bra. Helt til i dag. Men når jeg ser disse gutta, så skjønner jeg jo hvorfor. De har trent på det greiene her hele uka. Vi har ikke fått tenkt fotball, og det så vi på resultatet i dag. Så det er deilig å se at det er litt energi i dem i hvert fall. Hva tenker du om seriestart om en uke? Hvor klare er dere? Nei, vi er klare. Vi har to kjempe treningsleire, vært i Spania, spilt mot veldig gode lag. Vært veldig gode til å forsvare oss. Ikke like gode til å skape sjanser og score mål. Men i dag så gjør vi litt motsatt. Av begge deler. Litt motsatt. Men hva i forhold til i fjor da, det er jo ganske store endringer i både stallen og førsteelveren. Hva vil du si om endringen? Hva vil du si om laget nå versus i fjor? Ja, så naturlig så er vi ikke så gode nå som vi var når vi avslutta i fjor. Men når vi avslutter i år, skal vi være bedre enn når vi avslutta i fjor. Da trenger ikke jeg å vite noe mer. Men hvordan, avslutningsvis, altså... Hvordan kommer laget til å se ut på banen i år? Altså, blir det... Er det likt som i fjor? Er det noen endringer i mønster og taktikk, eller er det samme? Det er de samme morsomme tingene. Bare at vi skal gjøre alt enda kjappere enn det vi gjorde i fjor. Vi skal bli enda bedre til å forsvare oss, og det skal gå enda kjappere i lengderetning. Det er forskjellen. Ja. Og du, Bjørn Petter, er jo åpenbart en dyktig fyr. Jostein snakker om deg som kanskje den... sterkest faglige treneren vi har hatt i klubben.